Du, minigolf. Er ikke det liksom... Det der bare fordommer. Det at det er minigolf bare for campingturister og småunger og sånn, det er faktisk veldig krevende. Men det er bare å ha teknikken og overblikk inni kroppen, vet du. Du, kan jeg bomme, synes jeg deg? Ja, altså, folk som spiller minigolf til vanlig og sånn, de sier jo at det er minst like... Hva er det, Lene? Jeg føler meg veldig som en snusautomat akkurat nå. Prøver du å si at jeg er en snylter? 1 eller 2 samme det, vel? 2! Det er dobbelt så mye, det. Det er det som er prinsippet. Hva er det du ikke skjønner med det? Prøver du å si at jeg er dumme? Det er ikke det jeg sier, men skal du 2 snus oppi på en gang, kanskje? Nei. Nei. Hva er det du tenker egentlig? Jeg bare går og tar en snus alene, jeg. Jeg gidder ikke kjøpe selv, jeg er dårlig smart. Jeg tenkte jo ikke så langt, da. Så det er det som er prinsippet, altså? Ja. Så jeg kan liksom få 1 snus, jeg? Selvfølgelig. Men jeg vil nå. Men jeg kan ikke få 2, for det blir å gå for langt. Ja. Men hvis jeg vil ha en snus om 10 minutter, så... Da er det helt greit, fordi at da har jeg ikke 2 på en gang, i hvert fall. Gud. Jeg prøver bare å hjelpe deg. Det er jo mange andre som snakker om deg også. Det er ikke bare meg. Andre snakker om meg? Ja, du tar for meg alltid 2 ting av alt. Jeg vet ikke, nå må du faen meg gi deg. Nei, må ikke tro jeg ikke har sett deg. Gå rundt på fest og skal ha snus fra alle andre, når du faktisk har en snusboks på innsiden selv. En gang, det skjedde en gang, og jeg glemte meg av. Ja, lurer på hvor mange ganger du har glemt deg av. Vet ikke, jeg skal kjøpe min egen snus, jeg. Lene, om at jeg kan låne 50 kroner av deg.